Det skulle nok være foretatt mye grunnigere undersøkelser rundt personen Fritz Moen. Det er vel der feilen ligger. De polititjenestemenn og påtalemyndighet som har vært inne i gjenopptakelsesprosessen frem til nå, de har jo gått imot også Sigrid. Man fant annenmanns sed i like. Det visste man den gang. Man dømte likevel Fritz. Og nei, men altså, nå må vi holde tunga og beint i våres egen munn. Ja, hvis vi legger til grunn at det en og samme gjerningsmann, og at det ikke en Fritz Moen. Det som er saken her, altså at det her et x antall, som du har i alle store byer med viss, eller har i byer med viss størrelse, som går løs. Disse andre, ja, den vet jo vi ingenting om. Nei. Som tidligere politimann så har jo jeg forsøkt å få tak i aktørene den gangen. Dessverre så er det svært mange som vegrer seg. Sier de hvorfor? Nei, de har alle forskjellige utgangspunkt for å si nei. Nå har jeg i hvert fall fått tak i en som representerte den tekniske delen av etterforskningen, både i Sigrid-saken og i Torud-saken. Nyslåtte plener. Ja. Har ikke det mos i Trøndelaget? For det rekkverket som Fritz Moen hevda å ha slått Torhjerdes ned i. Ble det funnet noe blod der? Kan du huske det? På gjerdet går ut ifra noe. Altså, du tror jeg nok jeg husker hvis det ble funnet noe blod. Altså, du tror jeg. Var det noen andre kandidater enn i bildet, kan du huske det? Det var jo mange som var mer og mindre inn i bildet og aktuelle. Og det var jo før DNA sine dager dette, dessverre. Jeg har lyst til å stille et spørsmål som har med skuldervæske henne å gjøre. Altså, Fritz slår Torunn bevisstløs på gangstien uten at væska faller av. Han skyver henne utfor uten at væska faller av. Han drar henne 40 meter over bletta. Han gjennomfører voldtekt og skyver henne utfor. Dommen legger, så vidt jeg kan begripe, til grunn at Torunn er bevisstløs i hele dette hendelsesforløpet. Hva med skuldervæska hennes på denne, som jeg ville kalle hinderløypa? Hvordan kan det ha seg at den ikke har falt av? Har Fritz tatt den med? Det fremgår i så fall meget dårlig i hans forklaringer. Han husker ikke at hun hadde væske engang. La oss si at hun, for å ha begge henne fri, hadde tatt en skuldervæske over. Jeg sier kryss over skulder. Ja. Men at den da må ha falt av en eller annen gang under hendelsen. Da. I min verden ville det være ganske bemerkelsesverdig om den da hadde fulgt med hele reisen. Og så akkurat når hun faller bakover, skal tre seg ut av den og henge seg der. Ja, da, det synes jeg er litt rart. Jeg er enig i det. Her på selve sletta, ja. Var det enklere å komme fram. Og omforlatt. Der. Det var enklere å komme fram. Ja, det var jo forvokst plan. Ja. Konklusjonen din var at det var ikke tvil om at hun hadde glidd ned her. Nei, jeg fant ikke noen forklaring på det sporet ned, eller den slepa ned der, som ble ført videre over slettet her. Ja. Og snurret han rundt halsen? Ja, dette. Ja? Ja. Men du har spørsmål til vedrørende, det gjelder bandekonstruksjonen. Der må i så fall da
veska har vært tatt av, eller? Det kan jo ha vært, ja da. Det kan jo ha vært. Det er selvfølgelig ikke mulig å si. Så skal forbrytelsen skje her sånn. Man skal løfte deg opp, og veska henger på hele veien. Og veska henger på hele strekket ned her. Men akkurat i det du faller bakover, så må veska da ha tredd seg av skulderen din og hengt seg på en gren. På den ene skulderen? Ja. Det kommer jo an på om man skulder veska sånn fra der til der. Om man henger som en kryss. Nei, men da kan du ikke få den til å henge med... Jo, det kan du. Det er bare tilfeldigheter. Ja, men skal den tre seg av sånn og henge seg på greier? Nei, det blir så detaljert at det er umulig å ha noen mening om det. Da måtte du ha vært der. Er det sannsynlig at skuldervesken hadde hengt på skulderen din hvis du hadde vært bevisstløs på veien i det? Det er noe alldeles uinteressant. Det vi eneste kan ikke du holde kjeft på? Det eneste vi konkret... Nei, gi noe faen i den skulderveska. Det eneste vi konkret vet, det er at skulderveska ble funnet hengende oppi der. Og hvor hun har kommet til... Nå vil jeg ha hennes reaksjon. Nei. Hun er et vitte på 14 år, og jeg skal ikke undervurdere, men det har ingenting med saken å gjøre. Jo, det har... Nei. Jo, det har veldig mye med saken å gjøre. Nei, det har ingenting med saken å gjøre. Jo, visst har det det. Nei, det er absolutt... Det eneste vi vet som sikkerhet, det er at like lå i vannet med hodet nedi, at hun hadde underklær av, og at hun ble funnet... Men nå er det skulderveska jeg konsentrerer meg om. Nei, men skulderveska er så uinteressant at det kan ligge sånn som en kanin som hopper på meg. Nei. Der er jeg dundrende uenig med deg. Ja, det kan jo godt være, men det spiller absolutt ingen rolle. Resten blir bare spekulasjoner, Tore. Resten blir vilde spekulasjoner. La noe i forhold til fakta. Hvor ble like funnet, og hvor så like ut? I hvert fall så har han kvittet seg med like og med veska. Kanskje hun har truffet... Etter dommen sendt. Kanskje hun har truffet greina. Veska har blitt heftet av henne i greina. Og så dette hun selv ned. Tror du på det du sier nå? Tror du på det du selv sa nå? Ja, men du tror vel ikke at politiet produserer falske bevis og legger din straffesak for å få dømt en bestemt mann? Ja, men du sier generelt at... Nei, men det som er interessant, vi produserer ikke falske bevis. Det er så på trynet at det... I den 40 årene jeg drev som etterforsker, så har jeg aldri... sett at noen har produsert falske bevis. Ja, da har du hatt bind for øynene. Da har du fått for mye å drikke. Hei, han skal ikke ha mer. I natt jeg drømte noe som jeg aldri drømt før nå. Jeg drømte det var fred på jord. Nei, men kom nå så vi blir ferdig med dette jævla hakesleppet. Jeg hører like godt mens jeg ligger sånn når jeg står. Det blir jo helt useriøst. Jo, så faen. Nei, det er faen ikke. Har du visst hvor mange jeg har lagt over, vet du? Nei, dette her, det... Tore, kom igjen nå. Nei, kom og sett deg her, da. Ja. Jævla slavedrive. Endelig har jeg funnet en behagelig liggestilling. Ja. Jeg vet ikke hvor mange voldtekter de hadde på den tiden, eller andre saker. Som pretenderer seksuelle overgrep. Men jeg vil tro at det er en hel haug. 4 dager før lørdagsfesten i studentsamfunnet. Ja. En 20 år gammel kvinne som sykler over i 16.30-tiden. Da brua var passert, syklet mannen langsomt slik at hun måtte passere ham. Deretter merket hun at mannen syklet tett bak henne. Da de hadde syklet nesten hele strekningen, frem til en unngang, syklet mannen opp på siden av henne og sa på ekte trønderdialekt et uttrykk som altså er direkte spørsmål om samleie. Får jeg pule, står det. Jo, men altså, det er klart, ja, men det er utyktig utsagn. Ja. Og det kan være utyktig... Ja. Men vet du om disse sakene her oppklarte? Nei, men rett
Agenten skulle jo fått vite at det var et antall hendelser helt opp til gjerningstidspunktet som ikke kan knyttes til Fritz Moen, for Fritz Moen kan ikke si det der. Jeg husker at jeg våkner med smerter, men at jeg husker ikke hva som har skjedd. Hadde du smerter? Ja. Hvor hadde du smerter? Jeg smerter nedentil. Hvor mange ganger kan han ha forgrepet seg på det? Flere. Altså, han kunne stå i en øyeblikk og være kjempekoselig, og så kunne han snu seg sånn, og så var det et helt annet menneske du kunne. Han tok tak i meg, sånn som er det her. Hvis ikke du holdt kjeften din, så jeg hadde drept deg. Jeg har drept før. Du vet hun i elva. Husker du at du drakk? Ja, jeg husker at jeg drakk saft. Ja. Jeg husker at jeg var i et sånt melkeglass med saft noen dager. Hva antar du da hadde skjedd i den perioden som du ikke husker? Mener du at han har slept meg da, inn på soverommet? Men han voldtatt meg og sånne ting, og så jeg kan kanskje sånn, glimt huske en tur med bil, med masse biler rundt meg. Aha. Men ellers så våkna jeg opp ned på plassen ned på Nidelva. Der han har etterlatt denne kvinnen, det er ca. 2 kilometer unna funnstedet for Torunn. Hun mener at hun har våknet opp uti der. Ute på Holmenet? Ja. Og da sier hun selv at hun hadde begge beina nede i elva? I elva. Det er jo i prinsippet nøyaktig samme modus han følger. Om Torunn vet vi drukna, og her kunne hun jenta lett drukna. Ja. Hun hadde lagt hånda rundt halsen hennes. Og sagt, hvis du forteller noe, så dreper jeg deg. Jeg har drept før. Du vet hun i elva. Hvis retten får seg forelagt nærmest at det er Fritz Moen vi snakker om, uten at retten samtidig får tegnet et mye større bilde av aktiviteten som har skjedd i dette området, så kan det gi et skjevt bilde og et uriktig resultat. Det påfallende er at flere av disse hendelsene, de er sortert vekk